Kjempe godt å se så mange folk og så mye energi og lidenskap for Fossum. Jeg har kjent til Anis I mange år. Mange år. Det går til når Anis var ganske liten egentlig. Så har jeg hørt veldig mye om Fossum og utviklingen til Fossum og det som har egentlig engasjert meg mer med Fossum er jo den lidenskapen og energien hver enkelt spiller har da. Og at dere jobber veldig, veldig sammensveiset. Det er som en familie, som bror nettopp sa. At dere en familie, og det har jeg sett. Og det er den bindingen som har ført til at dere har klart å levere resultater, så fine resultater år etter år. Og vi veldig stolt over å være sponsor for Fossum Cricket. Og ønsker dere lykke til og masse suksess videre. د شروع کول نه اجي سپټوایو چرای شي د خپل باندې نه